Kjære alle sammen, velkommen til Fritt Ord, til dette seminaret om hvordan det å delta i samfunnsdebatten som forsker på et gjennombart, følsomt, sensitivt felt, for eksempel migrasjons- og integrasjonsforskning. Hvor går egentlig grensene mellom politikk, medier og vitenskap, og hvordan er det å være kunnskapsskaper som forsker og befinner seg midt mellom medien og politikken på den ene siden og akademia på den andre? Sfære som har vidt ulike funksjoner og perspektiver og krav og forventninger. Og hvordan bedriver en forskningskommunikasjon når samfunnsforskning så ofte blir politisert? Arrangementet tar utgangspunkt i Mette Andersons nye bok, Kampen om vitenskapeligheten. Men dette skal både Mette Andersson og moderator Kjersti Torbjørnsrud fortelle mer om. Kjersti Torbjørnsrud skal lede oss gjennom det hele, og er forsker ved Institutt for samfunnsforskning. Og du har jo også i mange år vært nestleder i Kringkastingsrådet, sikkert også litt nyttig i denne sammenheng. Vær så god, Kjersti. Takk for det. Jeg ble veldig glad, kunne ikke si nei til oppdraget som moderator for det møtet her, hvor vi skal få noen smakebiter og noen perspektiver fra boka til Mette Andersson først. Og Mette har jo da skrevet om et felt som er dominerende i offentligheten. Det er emosjonelt, det er steile fronter, og det er ofte krevende å drive forskningsformidling på det feltet. Og jeg har merket det selv, for jeg kom inn liksom for noen år siden som medieforsker og hadde et prosjekt om medier og migrasjon, hvor jeg opplevde den polariseringen og også de høye skuldrene man kan få når man skal formidle funn og opplever å bli plassert delvis på en liste for landsforrædere, delvis blir beskyldt for å ønske alle kriminelle asylsøkere velkommen, men også kritisert for å være i lomma på Justisdepartementet og over statens ærend. Sånn at det ga noen høye skuldre, og jeg slutta helt å være tøff medieforsker som ikke trengte sitatsjekk. Det jeg opplevde var nok ingenting av det mange som har stått i dette feltet lenge har gjort, men det var nok til at vi avsluttet vårt 4-årige prosjekt med et seminar der panelet skulle diskutere nettopp hva det koster og hva det krever å delta som formidler i den offentlige debatten om migrasjon. Og da var blant annet Grete Brochmann med. Og omtrent på samme tid så satt du i gang med ditt forskningsprosjekt, Mette, hvor du har gravd videre i hvordan det oppleves å være forsker på dette feltet, hvordan man har blitt preget, og hvordan utviklingen har vært, ikke minst, fordi at migrasjonsforskningen har jo vokst seg stor, beveget seg, i takt med at fokus på innvandringen har blitt større og større. Så du har spurt om hvordan det var før, og hvordan det var nå, og hvordan faglig tilknytning og arbeidsplass også har noe å si for hvordan man ser på rollen som formidler. Mette Andersson skal få 20 minutter til å presentere noen... Ja, ok, 20-25. For å presentere hovedperspektivet fra boka si, og så har vi et spennende panel som skal få kommentere og også få lov å fortelle hvordan migrasjonsdebatten og det å være formidler ser ut fra sin side. Jeg kommer tilbake til panelet etterpå. Men først ønsker jeg deg velkommen, Mette Andersson. Og bare for å da gi deg noen flere stikkord til de kanskje få som ikke kjenner deg. Mette Andersson er professor i sosiologi ved Universitetet i Oslo. Hun har forsket på tema knyttet til migrasjon, etnisitet, flerkultur i en årrekke. Har spesielt interesse for politisk sosiologi og kultursosiologi. Og kom også da inn i dette feltet som ganske ung stipendiat og er nå noen forsker på feltet. Så vær så god. Tusen takk, Kjersti, og tusen takk til alle dere som har kommet for å høre. Det er veldig, veldig hyggelig. Og det er noe som er kult med å skrive en open access-bok, selv om jeg har et printeksemplar her, det er at alle som jeg har intervjuet faktisk kan få lese hva jeg har skrevet. Kampen om vitenskapeligheten, forskningskommunikasjon i et politisk betent felt. Dette var en bok og et forskningsprosjekt som jeg fant ut at jeg måtte gjøre etter å ha vært i et felt som er så preget av politiske spenninger,
i nesten 30 år. Rett etter jeg var ferdig med hovedfag selv, så ble jeg invitert på et møte i Forskningsrådet. Det var i 1992. Og da var forskerne på feltet i clinch. De kranglet, de hadde ulike oppfatninger om alt, og flere begynte å bevege seg ut fra dette forskningsfeltet. Opp gjennom 1990-tallet så var det mange debatter og harde debatter som flere av dere som sitter her var med på. Forskningsfeltet var ungt, det var lite, det var sterke oppfatninger, forskerne leste hverandres ting. Noe som kanskje kjennetegner et ungt forskningsfelt på et tema som begynte å få stor oppmerksomhet i den offentlige politiske debatten i Norge. Jeg opplevde også at når jeg dro ut og traff folk jeg ikke kjente eller så ga innad i min egen familie, når jeg skulle diskutere hva jeg holdt på med, innvandrerungdom, minoriteter, hvordan er det å vokse opp i Norge når det står mye om kriminelle gjenger i avisene, så ble jeg pushet på mitt politiske standpunkt. Hva mener du egentlig om innvandring? Hva er ditt standpunkt? Kan du det helt forske på det her uten å mene at det er dumt at Norge forandrer seg som det landet det har blitt? Så både på utsiden av akademia og inne i akademia så var det ganske steile fronter og mange debatter, men det var også mye glød og mye ild blant forskerne på dette nye feltet. Skal vi se. Dette er innholdsfortegnelsen i boka. Jeg skal selvfølgelig ikke snakke om hele den, og jeg har ganske kort tid. Jeg skal snakke mest om ulike kommunikasjonsidealer eller praksiser, hvordan forskere selv tenker at de når ut til offentligheten av hva som er deres idealer, når de deltar i debatter, sånn som dette her, eller i Dagsnytt 18, eller skriver en kronikk i Aftenposten, eller deltar i debatter på dokument.no. Det er mange arenaer man kan delta som forsker på, og folk deltar på forskjellige arenaer. Så skal jeg snakke litt om hva jeg mener med politisering i et generelt perspektiv, og så skal jeg si dere noen smakebiter på hva forskerne sier om hvordan det er å være forsker på dette feltet her, hva det gjør med identiteten din som forsker, og på en måte være utsatt for anklager om det ene og det andre, noen ganger i offentligheten. Forskningsspørsmålene mine er: hvordan forholder norske migrasjonsforskere seg til kommunikasjon med forskjellige publikum over tid? Så der er det på en måte det historiske perspektivet. Jeg kommer tilbake til hvem jeg snakket med tidligere. Har forskeres arbeidsplass og disiplinbakgrunn betydning for deres kommunikasjon og deres egne oppfatninger om gjennomslag i offentligheten? Og hva kan kunnskap om forskningskommunikasjon i et politisk betent felt si oss om statusen til ekspertkunnskap i offentlig debatt mer generelt i denne tiden hvor vi lever i debatter om postfakta-samfunn? Jeg ser på forskere som skal kommunisere på politisk betente felt som at de beveger seg innenfor tre forskjellige institusjonelle felt. De er akademikere, de jobber på forskningsinstitutter eller på universiteter, og akademia, de ønsker at forskere skal være synlige i offentligheten. De ønsker også at forskerne skal fremtre på en god måte i offentligheten som representanter for sine institusjoner. I mediene så ønsker journalister og debattredaktører at forskere skal være eksperter, de skal bli brukt som kilder. De ønsker også at forskere gjerne skal tørre å mene noe mer enn rene fakta. Hører dere meg? Beveger jeg meg for mye? Ja, si fra. Unnskyld. De ønsker altså i mediene gjerne også at forskere skal tørre å mene noe og synes noe om felt de har jobbet med i mange år. Fra politikk- og byråkratifeltet så forventer man at forskere skal komme med instrumentell kunnskap som kan bidra for eksempel til å endre politikken, til å alliere reformer og til å gjøre ting som politikerne trenger. Og brukerne i byråkratiet trenger kunnskap i forhold til sine felt. De jeg har snakket med er 31 migrasjonsforskere fra 30-årene til 80-årene. Det vil si at det var noen av de første som begynte å forske på dette feltet i Norge. I Norge så var det sosiologer i Oslo, antropologer i Bergen som begynte å jobbe med dette feltet på 70-tallet. Og da hadde ingen forsket på det tidligere. Så jeg intervjuet 31 forskere fra 10 forskningsinstitusjoner i Norge, 4 universiteter og 6 forskningsinstitutter, 4 byer.
31 forskere er det veldig vanskelig å anslå hvor mange det i forhold til antall migrasjonsforskere, fordi feltet har utviklet seg såpass mye, så nesten alle som driver med samfunnsforskning da, må forholde seg på en eller annen måte til etnisk bakgrunn eller migrasjonsfenomenet. Men si at det kanskje 20-25% av de forskerne som var aktive fra medlemstall i foreningene sånn på den tiden. 17 kvinner, 15 menn, 3 med minoritetsbakgrunn, resten har majoritetsbakgrunn. Det jeg fant var at det var få forskere som var kritiske til mediene, sånn som på en måte den der gamle, som var utelukkende kritiske til mediene, sånn som den gamle stereotypien om forskeren som synes at journalister reduserer alt til deres egen sjanger. Det fant jeg ikke mye av, men jeg fant en del kritikk som gikk på andre ting. Jeg fant ut fra analysen av da 31 intervjuer, 2000 sider med tekst som jeg har analysert, så fant jeg uttrykk på 4 forskjellige posisjoner i forhold til hvordan man bør og skal delta i den offentlige debatten som forsker. Ene er det jeg har kalt puristposisjonen. Som påpeker at det en grense for hvor langt vi kan gå som forskere uten å gå på tvers av nøytralitet. For eksempel hvis du gang på gang står for den gode, blir det fort definert som et politisk standpunkt. Å være samfunnskritiker noe helt annet enn å fremstå som forsker, det to forskjellige roller. Også ulike teoretiske perspektiver kan prege ens rolle. Jeg uttaler meg sjelden utover forskningsfunn og verdinøytralitet. Så har du en annen posisjon, som det jeg kaller en pragmatikerposisjon. Som sier at det kjempevanskelig å holde grensen mellom forskning og politikk klar og ren. Ja, jeg prøver etter beste evne å ikke være for politisk, men det ikke mulig å ikke være politisk heller. Alt det vi driver med jo på en måte politisk. Men likevel, alle disse posisjonene jeg snakker om, de prøver og jobbe så godt de kan for å frembringe den beste vitenskapelige kunnskapen gitt de metodene som er. Og det viktig å få fram. Du har en kritikerposisjon som sier at samfunnsforskning handler om politikk, og det bare å innrømme det. De fleste forskere har et politisk engasjement på feltet, i tillegg til å være forsker. Det bare å være åpen om det. All samfunnsforskning har med politikk å gjøre. Politisering betyr at den problematiserer ting, åpner opp for diskusjon, og det viktig. Og så har du påvirkerposisjonen som kan minne om det vi i gamle dager kalte aksjonsforskning. Det det ganske lite av i norsk samfunnsforskning i dag, og det har nok en grunn også. Som mener at samfunnsforskning bør være en intervensjon i samfunnet, og målet å påvirke den offentlige opinionen, siden dette den eneste måten å få politikere til å handle på. Disse posisjonene illustrerer ikke enkeltforskere, men de uttrykk for tendenser i materialet, slik at noen forskere kan bevege seg mellom ulike posisjoner. Allikevel det noen posisjoner som man ikke kan kombinere. Det som interessant at disse forskjellige posisjonene også har noe ulike vitenskapsidealer, og også ideer om hvordan offentligheten fungerer. Altså man forholder seg til en offentlighet som man har ulike ideer om hvordan fungerer. Få av de forskerne jeg har intervjuet har veldig klare strategier med sin forskningskommunikasjon. De svarer når journalister ringer, flere skriver kronikker. Noen skriver kronikker når de har gjort ferdig et forskningsprosjekt for å markedsføre instituttet sitt, for eksempel, institusjonen sin. Og andre hiver seg inn i debatten på vanskelige felt. Det helt klart, den posisjonen som mest utbredt, det pragmatikerposisjonen, hvor man hele tiden klar over at man skal følge det akademiske håndverket. Det handler om å gjøre best mulig metoder, best mulig rede for hva du driver med, men samtidig så har du ikke styring på dette her selv. Selv om du skriver en kronikk som du opprinnelig kunne tenke deg å ha styring på, så kan den bli satt i en bestemt kontekst i en avis med en bestemt overskrift.
debattredaktøren eller politisk redaktør kan kontakte andre forskere eller andre representanter for minoriteter eller aktivister på en rolle og be om å kommentere denne. Slik at du har på en måte aldri helt regien 100% selv. Og det er noe som er grunnlag for den pragmatikerposisjonen, at ja, selv om jeg prøver så godt jeg kan, så vil på en måte ting lett kunne bli vridt ute i offentligheten. Så kommer vi til dette med politisering av forskning, som er et vanskelig begrep og et vanskelig, en vanskelig tematikk. Og det jeg ønsker å påpeke her er å vise til et utsagn fra en veldig kjent amerikansk sosiolog som har vært redaktør i mange år, American Journal of Sociology, som er det mest prestisjefulle tidsskriftet i sosiologi i verden, som sier at det er to typer ting vi forholder oss til som samfunnsforskere. Det ene er empiri, altså data. Det andre er verdi. Og at veldig mye av det vi driver med i samfunnsvitenskapen, det handler om verdier som er på en måte fastfrosset i vår kultur. Han gir et eksempel som jeg synes er godt, og det er at du observerer, du er ute i Oslo et sted, og du observerer at en ung gutt står og maler noe på en murvegg. Det er empiri, det er data. Hva er dette et uttrykk for? Det handler om tolkning, og det handler om verdier. Er det et uttrykk for kunst? Er det graffiti? Er det noe vakkert? Er det noe vi bør bejae? Da kan vi ha teorier om graffiti, og vi kan se det som et uttrykk for motstand, for ungdoms motstand mot uniforme byrom. Eller er det et uttrykk for kriminalitet, for vandalisme? I så fall kan vi bruke kriminalitetsperspektiver for å analysere det. Slik at det meste av det vi forholder oss til handler om verdier på en eller annen måte, og det er sånn er det når vi driver med samfunnsforskning. Verdier som er frosset fast på en måte i vår kultur, og som vi har ulike perspektiver på. Og akkurat det mener jeg det er viktig å på en måte snakke om, fordi at vi kan ikke late som at alt er objektivt uansett. Bare definisjonen av en innvandrer er det store kamper om. Hva er en innvandrer? Hvordan definerer du for eksempel andre generasjons innvandrere, som er det begrepet som brukes i internasjonal forskning, men som vi ikke bruker i Norge lenger? Fordi at folk mener at det er ikke noe særlig ordentlig å bli kalt andre generasjons innvandrer når du er født i Norge og har vokst opp her. Det er et enkelt eksempel, men det er mange slike eksempler. Jeg vil også vise til SSB-konflikten, for eksempel i 2017, som de fleste av dere har fått med dere. Jeg skal ikke tolke den veldig eksplisitt, men noe som kom fram der var i hvert fall at det var konflikter rundt hvordan man skulle organisere forskningsavdelingen i SSB, og det var konflikter mellom direktør Meyer, som måtte gå av fordi Siv Jensen, som var leder av Finansdepartementet, hadde en annen oppfatning av hvordan forskningsavdelingen på SSB skulle drives. Og dette handlet mye om innvandringsfremskrivninger, befolkningsfremskrivninger. Det var det jeg kaller en debatt om eksplisitt normativitet, om hvor politikk, hvor politiske standpunkter på innvandring ble blandet inn i debatten. Men samtidig var det også en debatt om det jeg kaller implisitt normativitet. For her var det fagøkonomer som kranglet også om hva som var de beste perspektivene på å forstå hvordan innvandringen ville utvikle seg i det norske samfunnet fremover. Hvordan ville det flerkulturelle samfunnet endre seg etter hvert. Så den implisitte normativiteten som jeg mener har preget debatten mellom migrasjonsforskere på 1990-tallet, man kranglet masse. Man var veldig uenig om noen fikk det veldig vondt i den debatten. Men det handlet veldig mye om perspektiver og hvilke temaer man skulle sette på dagsorden. Det handlet ikke så mye om eksplisitt politikk. De forskerne som var opptatt av å se på minoriteters kår, for eksempel, og rasisme, de var ikke alle de som tilhørte SV eller Arbeiderpartisida. Og de forskerne som var opptatt av kvinners rolle i en del islamske samfunn og kontroll over kvinner, det var ikke alle de som tilhørte høyresida. Det var ingen enkle koblinger mellom høyre- og venstresiden politisk og den interne debatten. Begreper er gjenstand for dette her hele tiden i dette forskningsfeltet for debatter. Jeg kan bare gi dere noen da smakebiter på hvordan mange forskere, eller noen forskere, opplever at utviklingen på dette feltet har vært etter hvert.
Det jeg kan si at jeg intervjuet forskere som kom inn i dette feltet på slutten av 1990-tallet, som syntes det var kjempevanskelig. De hadde for eksempel mange halvskrevne kronikker som de ville gå ut og delta i samfunnsdebatten, men de turte ikke, for de var kjemperedde for konsekvensene. Ikke nødvendigvis av den allmenne offentligheten, men kanskje fra andre forskere som ville kritisere dem. Det som har skjedd etter hvert at feltet har utviklet seg fra et bitte lite felt som var nytt i Norge, som hadde liten status i akademia. Vi måtte kjempe på en måte for å si at etnisitet og migrasjon var like viktige temaer som klasse og kjønn og sånn. Det jobbet vi med alle sammen, å få fram dette temaet som viktig. Det har beveget seg fra et lite lite felt til et kjempestort felt, men grensene for feltet er også blitt veldig mye mer utydelige. Vi har ikke sjans til å lese alt som skrives på dette feltet nå. Dermed så er det også vanskelig å forholde seg til, selv om det må om oss, og nå er masse forskjellige perspektiver, så er det vanskelig på en måte. Det er ikke de klare frontene lenger i det hele tatt innad i dette forskningsmiljøet. Det har blitt mye større. Flere ting, temaer har kommet inn. Men når det gjelder utviklingen, så ser vi oss særlig etter 22. juli 2011 at flere forskere har blitt redde for å delta i samfunnsdebatten. Det er mange som synes det er veldig ubehagelig at når de skriver en kronikk eller når de deltar som kilde, at det blir utskjelt på kommentarfelt og i sosiale medier. Og en av informantene sier, jeg tror jeg har beveget meg gradvis mer og mer inn i vepsebolet. Altså vepsebolet, du kan bli stukket fra alle kanter. Så det har blitt mer tydelig for meg etter hvert, også hvilke kostnader dette her har personlig. En annen sier det som handler om at de rett og slett finner de mest sårbare punktene i og hos deg selv, og mistenker motivene dine, misbruker informasjon av typen du kan ikke være objektiv, siden du har jobbet med flyktninger hele ditt liv, eller noe sånt. Jo tettere det kommer på deg som person, jo vanskeligere er det å greie å stå i det. Og det siste sitatet her, ja, du spurte om det går inn på meg, det en skrev over to sider i en avis om at jeg var, hva var det han skrev? At min forskningsmessige juks var slik at det stilte en kjent forsker som ble dømt for juks, det kan tenke seg, helt i skyggen. Det var lett å flire av det, men det gjorde meg ikke godt, det må jeg si. Og det er den slags, altså i den jobben her, har man jo ikke smusstillegg. Det er ganske mange sånne uttalelser i mitt materiale, og det er en tendens til at forskere som tidligere, sånn som du sa Kjersti i innledningen, sa ja, ja, jeg har blitt satt opp på Quisling-lister, og det ene og det andre, jeg har fått postkort på 90-tallet om at noen vet hvor jeg bor. Har syntes det har vært ekkelt, men ikke brydd seg så mye om det, for de tenker at det er bare noen få personer som sier sånne ting, det er ikke så farlig, men etter 22. juli så har folk begynt å tenke at det kan skje noe. Man kan etterspore, gå tilbake på sosiale medier og se folk som har vært medlem av politiske partier på 80-tallet, kan etterspore selv om de har vært bare medlem i et politisk parti i en bydel i Oslo. Og det gjør det med folk, og det folk sier for eksempel også noen, at hvis de har barn så sier de til partneren sin, nå skal jeg ut og si noe i offentligheten, og informerer om det sånn at de kan være klare over at det kan komme noe etterpå. Det er slett ikke alle som opplever dette. De som har vært mest i offentligheten, vært mest kontroversielle og kanskje vært mest politiserte selv også, fordi de deltar i debatten og de har meninger om dette feltet på basis av kunnskap, de har det tøffest. Men det er ganske utbredt at folk synes dette her er ganske vanskelig. Så er jeg snart ferdig. Så utviklingen av dette feltet over tid har gått fra, mener jeg, kamper om implisitt normativitet, som var kjempetøffe for en del forskere på 90-tallet. Det var vanskelig. Folk ble skjelt ut og skjelte ut hverandre. Til anklager om eksplisitt normativitet, at forskere som driver med migrasjon er politisk determinert. Enten på den ene eller andre siden. Man kan bli kalt rasist, og man kan også bli kalt bare en dum, naiv advokat for innvandrere. Migrasjonsforskningen tror jeg skiller seg litt ut i forhold til noen andre politisk sensitive felt. Det er en del fellestrekk. Blant annet kjenner jeg til en ulveforsker som har hemmelig telefonnummer og har fått dødstrusler. Men klimaforskere, de får også mye kritikk. Men der er det økonomiske hensyn, som økonomiske interesser som ofte
ligger bak en del av kritikken, ikke sant? Altså, du kan ikke drive med like mye annen energiutvikling hvis du skal ta hensyn til klimaet. I migrasjonsforskningen er det mange, med rette sikkert, jeg anklager ingen, som er redd for at Norge skal forandre seg. Det er eksistensielt. Eksistensielt. Folk er redd for at deres Norge forandrer seg, og det har med identitet å gjøre, og med redsel og med frykt å gjøre på en annen måte, som gjør også at uttrykket antageligvis blir tøffere. Ja, jeg tror jeg slutter der egentlig, så kan vi fortsette debatten. Takk.